så var jeg på Rundbordet da, for en del år siden. Og etter det så har Kirsten gått over I praktisk arbeid og opprettet sånne steder som ikke fantes før. Hjemme for prostituerte kvinner. Og Nattergalen, som da et sted for kvinner med rusproblemer og ulike erfaringer fra psykiatri og så videre. Og som et sted hvor man kan bo, uten at man kanskje behøver å forandre seg selv mye. Man kan faktisk bare være der. Så det nesten ingen terskel, redd da. Og så har hun nå som sitt seneste prosjekt, startet på 27, som vel bedre kanskje for folkenesten da. Om du vil legge til noe mer. Nei, ja, altså jeg holdt på med rusfeltet når jeg utdannet sosionom før kriminolog, og har jobbet I forhold til rusfeltet I over 30 år livet. De siste 21 årene blir det nå I Kirkens Dynsson her I Oslo. Og jeg har da I alle år primært jobbet I gatene I lavterskel, såkalt lavterskelsettinger. Si bare litt sånn kort, ja, jeg må bare si først at jeg deler for all del jo Ekens virkelighetsbeskrivelse. Jeg har lyst til å si det først. Så vi skal vente lite sekunder, det viser seg at Det var mange som jeg ville høre. Vi var for kjappe. Sånne røykere, vet du. Ja, det røykere. Det avhengigheten. Det avhengigheten. Men noen stadig går. De blir ikke lagt inn. Det stadig går. Ja, det godt å se de komme. Har begynt ordet. Ja, det var jo altså mine mange år på natthjemme, og denne femte erfaringen etter hvert fikk jeg med å bygge opp en organisering og bygge opp permanente boliger for mennesker med skadelig bruk og rus, og I tillegg en alvorlig psykisk lidelse, mer eller mindre utredet. Og at det var mulig, ikke vel? Det mulig å gjøre noe. Og det virker ikke veldig jobb, selv om det harde tar tøffe, ja, tøffe kampåter. Men I hvert fall de erfaringene der førte til at jeg sammen med andre utredet et prosjekt. Jeg var veldig opptatt av å få et sted hvor man fikk den hjelpen man skulle ha som et helt menneske. Og at jeg var veldig frustrert over dette stykkevis og delte apparatet så nære fremdeles som Joe viste personer av. Så da begynte vi å jobbe med å få et prosjekt som var gatenært og som hadde høy kompetanse I forhold til de ulike utdanningene, erfaringene som var nødvendige for å bidra til at et menneske som bistressløs rusavhengig eller skadebruk av rus og økonomiske problemer, manglende nettverk og så videre skulle bli møtt med den hjelpen han eller hun trengte. Og da hadde vi da en periode, en sosialminister som tok avgjørelser. Dessverre så gjorde han en del dumme ting akkurat I det han gikk, men Bjarne Håkon Hanssen var helseminister, unnskyld. Takk. Du må bistå meg sånn. Bjarne Håkon Hanssen jeg veldig glad I, det må jeg få lov å si. Han ga da Kirkens Bymisjon I Oslo I oppdrag med å se hva som kunne gjøres for de mest utsatte rusmiddelavhengige, som de heter I oppdraget. Som ikke tilstrekkelig bra for noen fra det eksisterende tilbudet. Det oppdraget ble gitt Bymisjonen
i mars 9, og vi åpnet dørene på det som da heter 2024 i september 09. Og der ansatte, altså vi har mange mennesker som jobber der, mange som er, altså vi har sykepleiere, psykiatriske sykepleiere, psykologspesialister, psykiater, leger, miljøterapeuter, miljøarbeidere. Vi er noen av 30 ansatte på det tiltaket. Det er, du kan si at det er spesialisthelsetjenester integrert i en lavterskelsetjeneste. Og det er veldig, vi følges, det må jeg også si, vi følges av SIRUS, som er Statens institutt for rusmiddelforskning. Ikke vel? Ja, det var riktig. Vi har 3 forskere med oss. Vi har 1 følgeforsker som har vært sammen med oss i våre lokaler for første dag. Så har vi 1 som intervjuer klienter og brukere på brukertilfredshet. Og så har vi 1 som evaluerer oss eller intervjuer samarbeidspartnere. For oppdraget, det er svært og bredt. Altså, delmålsetningen skal jeg lese opp. Det vi skal yte hjelp og øyeblikksomsorg når behovet er der. Vi skal bidra til bedret helsetilstand, både fysisk og psykisk. Vi skal bidra til økt sosial inkludering og fremme egen mestring. Vi skal bidra til en bedret samhandling mellom ulike deler av tjenesteapparatet, herunder også de ideelle organisasjonene. Og vi skal bidra til å forbedre kunnskap og utvikle egnede arbeidsmåter i forhold til denne målgruppa. Ikke verst, det ikke dårlig. Jeg har hatt en, til tross for min lange erfaring, så har jeg hatt en meget bratt læringskurve i løpet av det nå godt og vel halvandet når vi eksisterer. Lavterskel spesialist, det kan du si, er på en måte 2 kulturer. Det er noe veldig spennende å finne mer ut av. Det er det å forholde seg til en sykehusavdeling eller en avdeling hvor ting ligger der det skal. Og dette kjenner jo sikkert du, Joe. Og hvor det er rutiner og regler og systemer for det meste, det er noe helt annet enn å jobbe i en lavterskelsetting hvor du må ta den akutte situasjonen der og da. Og må finne ut der og da, hva gjøres nå, hvor kan vi henvende oss, hva er akutt, hva altså ikke vet. Det er to veldig forskjellige måter å jobbe på, det er også 2 kulturer, kan du si. Veldig spennende, og det er uenighet og diskusjoner, og det er et prosjekt sånn at noen faller fra og nye kommer til. Det er sånn det skal være i et prosjekt. Men hold på det at det er spesialisthelsetjenester som skal integreres i en lavterskelsetting. Det er det jeg tror på, og det er det som er veien å gå, tenker jeg. Samtidig som Bymisjonen fikk dette oppdraget, så ble da Stoltenberg-utvalget utnevnt. Og den satt han sist, jeg kommer litt inn på den. Den er jo jeg er veldig fornøyd med, sånn sett. Og i tillegg til det, så ble det faktisk også utnevnt en såkalt samarbeidsgruppe til 24-7. Der sitter det representanter fra departement og direktorat, fra Oslo politi, fra Oslo kommune, og fra Helse Sør-Øst. Og det er meningen at vi skal kunne melde inn der systemsvikt, altså løpende. Noe vi da også gjør i stor grad. Men det er en spennende gruppe med Oslo kommune og stat, og vi kjenner jo, når det gjelder rusfeltet her i Oslo, så er det om mulig enda mer, hva skal du si, kantisk enn mange andre steder i landet, fordi at det er altså sett en politisk omsetning mellom stat og kommune, og jeg synes ikke det er noe kontroversielt å si det, at Oslo kommune er veldig uenig i en del av det staten gjør, særlig også vissa verse. Og det rammer veldig hardt i alt for stor grad. Så ja, det er også en bit av det. Men
Vi holder ansett til, vi var, vi fikk lokaler selvfølgelig i 12. time. Vi var jo rammet av denne Nimby-effekten vi også, not in my backyard. Det var jo ingen som ville leie ut lokaler til 24-20 når vi hørte hva vi skulle holde på med. Den jo velkjent. Men vi fikk da til slutt leie av Onarheim Eiendom, som sa at dette støtter vi, så vi har flotte lokaler i Dronningsgat 8B med inngang Rådhusgata. Veldig sentralt, tett på sentrumsmiljøet, noe som viktig. Og så har vi samarbeids, nære samarbeidspartnere rundt oss, som lik Oslo, møtestedet. Ja, det mange ulike tiltak som ligger sentralt plassert, og det viktig. Det det miljøet folk banker. Det sånn altså, at døra vår ulåst. Du kan komme rett inn i våre lokaler. Så, og det rommet stort, romslig, trygt. Altså du behøver ikke sitte oppe i folk. Du kan på en måte sette deg litt for deg selv, og du kan også sette deg ned og ha en privat samtale i det rommet. Og vi har tilbud om altså mat, kaffe, te, folk kan få en dusj. Andre rusmidler enn kaffe og te? Hva? Andre rusmidler enn kaffe og te? Nei, det er det ikke. Og folk kan få ikke minst barneklær, sko. Mange av den type tilbud som kan si det er, altså det er et tilbud som er helt nødvendig for en gruppe som er bostedsløs, men det er også et tilbud som gjør at vi kan bygge relasjon og at folk får tillit til oss og viser oss helt nødvendig. Altså, det med matservering, det har vi måttet dempe. Det blir mye koking av havregrøn, fordi at det tok alle ressursene våre. Og det er veldig mange steder i den byen hvor man kan spise og få mat. Så vi prøver å henvise folk til disse stedene hvis det det behovet som er det viktigste her og nå. Fordi at det tar mye kapasitet. Men vi har i tillegg til fast ansatte, så har vi også nå rekruttert en rundt 20 frivillige. Og de er kjempeviktige i den omsorgsbiten med matservering og ute i det rommet i hvert fall. Den gruppa som vi ønsker aller mest ønsker å få tak i, det den gruppa som av ulike grunner ikke får hjelp. Enten at de aldri kommer seg til noe hjelpinstans etat, eller de er ekskludert, eller de er glemt, eller de er blitt, ja, vi kan se mye om dette, blitt sagt at de er umotiverte, for de kommer ikke til teamet. Og det er helt utrolig, altså hvis du er bostedsløs og bruker, er avhengig av rusmidler, så, og da får du en, ja, i dag er det 7. februar, og du henvender deg til en lege eller til en saksbehandler, for ikke snakke om et DPS, og får da time 3. mars klokken 14. Og da ikke møter opp, og da er du umotivert. Det er ganske utrolig altså. Men det er faktisk sånn det fungerer. Det er ikke noe reelt bilde. Det er mye sånn det fungerer, og som er noe av hovedårsaken av at folk bare blir gående. Og ikke får den hjelpen de skal ha. Ledsager, helt nødvendig. Helt riktig. Og det jobbes jo mange steder i ulike lavterskelsettinger her i Oslo og rundt om i landet, spesielt for veldig mange av lavterskeltilbudene, så er det denne, altså hva de kaller det, altså ledsager er et godt begrep, veldig godt begrep. Stoltenberg har jo kalt det koordinator, noen har kalt det LOS, ikke vel? Men det er helt nødvendig å være med folk, å følge folk rundt i dette apparatet. For det er mye avvisning, mye uvitenhet, mye ukunnskap, mye frykt, og i det hele tatt, og så det er helt nødvendig å sende folk alene til en ny fastlege eller til en ny saksbehandler. Det kan du bare, i en sånn livssituasjon,
det garantert å mislykkes, så å si. Så du blir nødt til å følge folk og den samme hit. Og du må også, en annen ting ved det å være ledsager og koordinator los, at du må hjelpe folk å huske, altså disse timene og møtene, og om klokka, altså nå klokka to på dagen, det kommer, det hender at de kommer og spør, skulle ikke jeg nå skal jeg inn i det sosialkoordinatoren? Nei, men nå to på natta, ikke to på dagen nå. Tidsbegrepet, det var en som sa, hvilket forhold har det til tid? Han ble intervjuet i Lik Oslo og sa han, nei, jeg er tidløs, jeg. Så det begrepet er jo fullt på en annen måte i alle settinger, men det var faktisk det som også, jeg må også si noe annet om situasjonen her i Oslo, fordi at på 24-7 så har vi i løpet av nå gått og vel en annen år, så har vi vel registrert en 800 enkeltsaker eller klienter som vi på ulike måter har inngått systemet. I den gruppa som oppholder seg her i Oslo, oppdraget er jo de som oppholder seg i Oslo, så er det en veldig stor gruppe uten rettigheter. Alt fra mennesker som er bostedsregistrert i andre kommuner, eller det er EØS-borgere som har jobbet svart, uten rettigheter, sparket arbeidsgiveren sin. Og så har vi da selvfølgelig også gruppa papirløse, også den, hva skal jeg kalle det, helt vanvittige at det går mennesker rundt i denne byen, avslag på asylsøknader, og er ureturnerbare. De går uten hjelp og rettigheter rundt i denne byen. Ja, det kan jeg si mye om. Så vi, men vi samarbeider altså egentlig med alt fra ambassader til avgiftningsenheter. Vi har også jobbet også med RAM, rusakutt mot taket, og ASK, som nå har skiftet navnet i dag. ASK, det er avdeling for spesialiserte poliklinikker, som nå har, i dag har skiftet navn til SPOT. Altså, akkurat den biten også, jeg nevner det fordi at hun lo jo, hun som er ute, altså, det skifter altså navn og begrepet hele tiden, og også innhold, ikke hva? Sånn at å finne fram i dette apparatet her, det er nesten, ja, det er helt utrolig altså. Det er sånn vi har noen sånne ganger når vi skal ringe fastlege, som da har telefontid fra klokken 1-2, eller det gjelder jo sosialkontor, så er det jo bare å slå nummeret, og så legge telefonen fra seg, sette den på sånn lyd. Det er ikke noe viktig, vi må sitte og jobbe med andre tid. For der kan du stå og ringe i, ja, 20, 30, 40, 50 minutter. Så hender det jo da, nå er telefontiden over, før du får svar, eller mange ganger. Det er en veldig stor gruppe av de vi snakker om som ikke får hjelp, og som er kasteballer i systemet. Jeg må også... Det med Subutex, jo, vi samarbeider jo med fastleger og gir Subutex i påvente av behandling, så kan jeg si mye om at vi har en type sånn monopol. Det er enig med deg at det bør være enklere. Men i hvert fall får vi, altså folk som ønsker et Subutex, og som har er registrert i Oslo, kan vi enkelt hjelpe med å få den Subutexen. Hvis fastlegen ikke er villig, så bytter vi bare fastlegen etter seg. Sånn at vi jobber mye med den type medisiner i forhold til veldig mange som ønsker det, og som vurderes da faglig selvfølgelig. Jeg er ikke medisiner, men det jobber vi en del med. Men det er veldig ressurskrevende, det er veldig strenge regimer rundt det med utdeling av medisiner, og vi vil veldig gjerne beholde denne forskrivningsretten, så vi må være veldig nøye på det. Alt et sykepleier henne bak der. Vi har selvfølgelig vært anmeldt til helsetilsynet, men kom gjennom der uten skamme, og det er jeg veldig fornøyd med. Det skulle bare mangle, men sånn er det. Det var jo Oslo kommune da som anmeldte oss til helsetilsynet. Men for så vidt så er det helt greit, for da måtte vi bare da
Da fikk vi alle de, altså da fikk vi gjennomgang på at alle våre rutiner var på plass. Så det var greit nok. Og så bare for å si noe om altså denne Stoltenbergs-rapportens beskrivelse av MO-senterne, mottaks- og oppfølgingssenter. Det jo langt på vei sånn som vi har organisert oss i 24 stykker. Langt på vei. Det som mangler for oss enn så lenge, vi et prosjekt, og det jo ikke utredet hvilke lovgivning vi ligger under. Jeg forholder meg til at vi ligger under kommunehelselovgivningen. Ikke vel, så jeg opererer på den måten. Men det det som skaper litt problemer i forhold til alle de som gjerne vil være veldig nøye på å holde på tausetsplikten. Den kjenner vi jo. Nei, kan ikke si noen ting. Og så står det faktisk i forskriftene til denne tausetspliktloven at den skal brukes til klientens beste. Så det prøver jeg da å komme gjennom. Det alt det den tystnaden der, den sikkert også rundt enkelte klienter, som da gjør at ikke vi kommer videre. Det mener jeg det virkelig ofte for å skjule at her er det ting som ikke gjort av. Så fordi at vi får alltid samtykke selvfølgelig fra våre brukere, og det skal være godt nok til å få den informasjonen vi trenger. Men det ikke ofte, men noen sier da, jeg vet ikke dere er ikke en del av noe system. Dere jo bare en sånn hybrid utopieter. Og det er fakta, enn så lenge, sånn sett. Ja. Unnskyld, og dermed aksepteres ikke en fullmakt, er det riktig å forstå? Det er noen som prøver seg på det, ja. Ikke vel? Det går det. Det er to ting som altså, det med, jo, jeg tror jeg skal si det først, siden du har sagt så mye om det med behov for, eller det med erstatningsmedisin. Så må jeg bare si at det har jo vært diskutert dette med heroinutdeling og så videre, det har liksom vært den store diskusjonen, dessverre, sånn sett. For meg er det ikke viktig om det jeg er ikke så opptatt av heroin eller ikke, men jeg opptatt av at vi har mye større mulighet til å diskutere med den enkelte om medisinering, og i så fall hvilket medikament som den enkelte tenker vil være bidrag for å få større kontroll over livet. Der er jeg. Og hva medikamentet heter, det jeg ikke opptatt av, men jeg ikke medisiner. Ikke vel? Og jeg, det helt klart at for meg er det viktig mer medisinfaglig vurdering av dette, og at det ligger en faglig vurdering til grunn. Men som sagt, jeg opptatt av at jeg opptatt av muligheten for å diskutere med den enkelte hva den enkelte tror på, og at det skal være mulig. Når det sagt, så jeg veldig opptatt av at folk får et hjem, at folk får et sted å bo. Og vi trenger mange flere boliger, ikke bare her i Oslo, men rundt om i hele landet, og vi trenger egne boliger. Vi trenger boliger med ulik grad av oppfølging, og vi trenger selvstendige boliger. Altså, mangfoldet må bli mye større og mye bredere. Og dere kan jo tenke dere, altså det å ikke ha et hjem, det å ikke ha et sted å bo, og å ha eiendelen din i en plastpose, hva det for et grunnlag da? Til å skulle sette i gang og prøve å få bedre kontroll over livet sitt. Det er ikke mulig det. Men så skal de, og det noen sånne merkelige, altså først skal de ha bolig før de får sånn, og så får de ikke bolig, og da kan de ikke få sånn. Altså det helt bolig først, og så får vi ta det derfra, tenker jeg. Altid bolig først. Og så jobber vi videre derfra. Det grunnlaget må på plass. Og jeg tenker at disse, når jeg sier det, jeg har sagt det mange ganger, men folk som jobber på lavterskel, botilbud, på hybelhus, gjør en kjempejobb oppi den der settingen, og i den situasjonen som er. Men jeg tenker at alle hybelhusene burde vært bygd om til permanente hjem og bolig. Alle
bør få minimum egen do og dusj. Og jeg vil gjerne legge ned lavtersken i dusjfasen. For de holder folk fast i den livssituasjonen. Folk kastes ut for et tiltak, så de inne på neste. Hvis ikke de da avvist fra alle stedene. Og det det jo noen som i perioder, og de kommer til oss. Og, ja. Det går noen kule vann ned hos oss også, men det går greit. Og så det dette tiltaks... og så må vedtaksmyndighetene snus. Det bare at du ikke vet. Altså, det oss, de tiltakene som møter folk ut på gata, som må fatte vedtak i samarbeid selvfølgelig med klienten om hva som skal se videre. Vi kan ikke drive på å søke, altså, vi har kjent Ola da, i 15 år. Vi kjenner Ola veldig godt. Vi har samarbeidet masse med Ola. Ola er en sånn klient, ikke vel? Det er det. Og hva Ola trenger, det har vi mye erfaring med sammen med Ola. Og da det vi som kunne fatte de vedtakene på hvor Ola skal få behandling og eller bør. Altså det å sitte og sende søknader til et system, totalt ukjent system, hvor du risikerer å ha fylt ut søknaden feil, og så få avvisning, altså til og med risikerer å fylle ut feil, bruke et kryss av gæren sted eller bruke et feil ord, så det avslag Ola passer ikke inn her. Det et merkelig... Så kan det jo ikke være. Så rett og slett få snudd hele denne vedtaksmyndigheten om hvilke rettigheter og hva slags behandling folk skal få. Ja, kan vi ikke ta det siste kvarteret til... tusen takk. Så langt. Så langt. Hei. Når rusfeltet er så motsetningsfylt, eller rusbehandlingsfeltet er så motsetningsfylt som du beskriver, og kaotisk, og vanskelig å forholde seg til, russene stort og så videre, gjør du noen refleksjoner over dette i forhold til at sterke interesser ser dette, altså narkotikamisbruker i gruppen som den gode fiende, som jeg ikke har kalt det. Det indikerer jo at det krefter som faktisk virker i retning av å opprettholde nettopp den gruppen som du forsøker å fjerne. Hvilke refleksjoner gir det da? Ja, altså at rusavhengige, altså folk, altså at de en god fiende, og at de da brukes, eller kan brukes på mange måter til å, der problemet liksom, det er enig i, men at jeg er så naiv at jeg kan liksom ikke, jeg kan ikke for mitt bare liv tenke at det noen som bruker dette bevisst på en måte da, hvis jeg skal svare på det. Men at det en god fiende for systemet, det ikke tvil om i det hele tatt. Men jeg må bare legge til, altså det veldig viktig for meg å understreke også at de folkene jeg har møtt gjennom nå over 30 år, som jobber på rusfeltet, det flotte folk. Så ikke, altså hold tunga rett i munnen, altså det systemet jeg kritiserer, ikke folk som en jobber i dette, altså. Stort sett da. Jeg har et oppfølgingsspørsmål. Ja. Når du, og det, system består jo alltid av mennesker. Og når du da velger å være naiv overfor det, kan det da være at nettopp den naiviteten kombinert med disse interessenes eksistens gjør at det skjer veldig litt forandring. Selv om det skjer forandringer og stadig vekk, så er det da skinnforandringer som gjør at denne brukergruppen består. Formålet oppnås ikke. Jeg lurer på, det var noe som slo meg, vi burde kanskje ha innføre et ord parallelt til honnørord som er honnørintensjoner, for det slår meg at dette motfelt er fullt av honnørintensjoner. Har du noen kommentarer til det? Samle opp litt, eller? Jo, jeg kan ikke. Ja, for dette har det flere som tegner seg, det Astrid, og så det en
som oss alle sammen, som har erfaring fra... Men jeg vil gjerne ha svar på det spørsmålet jeg sitter. Ja, men vi samler opp, så du får det. Det flere her. Ja, så du får svar. Astrid først, og så det etterpå en som har, har også erfaring fra ledsagertjeneste fra flere år, som vi kan ta etterpå. Så først, Astrid, vær så god. Ja. Jeg tenker at, at rusfeltet er liksom, man kunne, det nesten mer sånn at det her, man kan snakke om alle reformene i rusfeltet, så har man en sånn gruppe som er, altså people left over after planning, som er et begrep som er hentet fra, fra urban byplanlegging, der du får områder i byen. Så, altså egentlig så heter det spaces left over after planning, ikke sant, som betyr områder uten verdier. Og fordi at du får i moderne byplanlegger, så får du sånne områder som ubrukelig bispelokke er sånn. Og jeg tenker rusfeltet, hvis vi liksom tar det her til people left over after planning, så kan man alltid få inntrykk at rusfeltet er sånn at i alle reformer som skjer, så, så er det liksom en større og større gruppe som ikke passer inn i, inn i det som skjer, det, altså det tilbudet som er. Og jeg tenker at det er, at det er med... For du, Kirsten, sier det med kommunal versus statlig forvaltning, og så tenker at, jeg at det er interessant, det sies jo i Stoltenberg-rapporten at den mennesker skal ligge på statlig forvaltning. Men parallelt i dag så går det da en sånn der kamp mellom rusfeltet og helseforetakene som setter hele rusomsorgen ut på anbud. Ikke sant? Som også er en problemstilling man er nødt til å ta inn i debatten om altså, hvordan, hvilket forvaltningsnivå det her skal ligge på. Så jeg tenker at det ligger ikke en automatikk i at staten er noe en bedre... Hvis man ikke klarer å få det sånn at staten bare gir penger, og så kan man styre som man vil selv, ikke sant? Men hvis det skal legges under helseforetak eller et eller annet, så risikerer man at det er konkurranseutsettet, så det er på anbud og... Og der er det de som får anbudet, de som gjør det effektivt og billig, ikke sant? Ikke nødvendigvis akkurat det som er tilpasset målgruppen. Og de anbudsrunder som i dag på en måte også gjør at det blir en ganske... At det er den tunge gruppa, eller altså de tynste, de som har størst problemer, ikke sant? Som har hjemløshet, som har altså levekårsproblemer, tillegg til rusproblemer, er de som faller ut da, for de tilbudssystemene som er i dag. Så jeg tenker at det er også en ting å ta med seg diskusjon om som mosenter og forvaltningsnivå. Men så tenker jeg også, hvis vi tenker oss mosenter, nå skal jeg snakke sist min da, men mosenter som en som, altså det er sånn... Det er så, M-O-senter på Østersen. M-O, ja. I nordlendinger sier mosenter. M-O-senter, ja. Hvis vi, altså det som Stoltenberg da, på en måte, rapporten legger opp til, at det her skal på en måte være et sted for absolutt alle. Og det tenker jeg, hvis du vurderer 24-7, altså ville det vært naturlig at 24-7 skal få besøk av meg hvis jeg har brukt for mye pepper i helga eller et eller annet, og ikke klarer jobben min dagen etter eller noe sånt. Altså ikke sant, å skille mellom, altså, mellom hvis vi skiller mellom rekreasjonsbrukere eller festbrukere og tunge brukere. Og at MO-sentrum har altså vi på en måte skal liksom slusses alle inn i det. Og jeg lurer på om det var noen tanker rundt det. Kanskje en slags presisering, eller knytte meg litt i Astrid. Er det noen som faller utenom 24-7? Hvis det er noen som 24-7 ikke faller? Ja, da vet jeg ikke om kanskje du som vi snakker med pausene, som også har vært ledsager, og du har lyst til å bare si noen ord om din erfaring. Jeg husker ikke navnet ditt, kanskje du kan dele her hos oss. Jeg jobber som stillingen heter Miljøterapeut i Voss kommune med Bergen. Og jobber der i 3,5 år, så det går jo inn under nøyaktig det som er ledsagerstillingen. Og har egentlig en del kontorarbeid, men ser at nå etter hvert så er det ute i felten en kan gjøre beste jobb. Og da vil jeg si 90% er jeg ute, og jeg følger dem i alt. Jeg følger de i alt de ønsker, tannbehandling, hjelper de inn til noen må ha de narkose, noen må ha forskjellige sånne, lege, hjelpe å finne kanskje rette fastlegen for de, psykologer, vi går tur når de er abstinente, de tar kontakt med meg når det er noe, og angsttrening, altså stort sett masse samtaler har med for de som det passer til. Og ser på 3,5 år i den stillingen jeg har, at det er veldig gode resultater. Og de sier det selv, disse her klientene, brødrene mine, at de hadde aldri klart det hvis ikke. Og målet selvfølgelig, altså angsttrening kan også være som å gå på en kafé når de begynner å ruse seg mindre.
der vi trenger noen å ha følge med for å klare det med å gå på en kafé, eventuelt på butikker, som også kan være vanskelig da, offentlige kontorer, og en ser helt tydelig at det ruser seg mindre og mindre, og målet er for noen, veldig mange av de at de skal bli rusfri, og noen for at de skal få et mye bedre liv. Og det ser en veldig, veldig tydelig nok for 3,5 år. Jeg synes det veldig kjekt, det veldig mye opprett av stilling. Og til og med kommunalsjefen sier at de ser det. og de ser det økonomisk. Så det bare en sånn veldig, veldig viktig med en sånn rolle for disse her, at vi har en som ledsager eller terapeut på denne måten. Tusen takk. Jeg var nesten overveldet av oppgavens størrelse. Både ledsagertjenesten som du beskriver, et sånt svært system, og de der sporene som du viste opp bildet av, vi kommer aldri til å glemme det. Jeg har snart vært redd til å kjøre med tog her. Og så det alle de som kommer ned til dere, som er det sentrale stedet. Det liksom, da hvis den er opptatt av bysosiologi, så blir det veldig spennende å tenke, kunne vi fått til noe med liksom, å rive opp sentrum av Oslo som et sentrum på dette området? Altså, er det mulig å tenke seg at det sosialpolitiske svaret nå, det var å styrke bydelen? Okay. Det er 15 i Oslo. Så prøv å inspirere da dem til å ha ting slik at man var lett å finne sine ledsagere og slik at det var vanskelig å bli borte i systemet. Prøv å motarbeide det moderne samfunns veldige vekt på sentralitet og få til desentraliserte løsninger. Men det vil kreve masse annet som er moro å tenke på. Det vil gå inn på her. Men på en måte så skulle man ta hele menneskegrunnlaget vekk fra dere. Ja, fullt sånn. Ja, da var det en kort kommentar fra Ari. Det er en god intensjon som mange har, og det er om å gjøre seg overflødig. Men det er en del som jobber for at bydelene skal styrkes. Og det fører til akkurat det samme som med de som tilhører andre kommuner. De får ikke hjelp i sentrum, de vil sende dem tilbake til andre kommuner i stedet for at de skal få hjelp der. De vil sende dem hjem til sine bydeler for at de skal få hjelp der, og da står de jo rettighetsløse uten tiltak i Oslo sentrum. Og jeg vil påpeke at jeg lurer på om du har noen refleksjoner knyttet til om dere burde hatt mulighet til å dele ut forskjellige medisiner, både beroligende og opiatmedisiner, fordi jeg kjenner mange som bruker 24-7 og som ikke bruker det, og som ikke har tilgang på de medisinene som er alt for høy terskel til. Selv om, det må jeg påpeke også, at Oslo har jo utvidet repertoaret nå med et lavterskelsenter for utdeling av Subutex, eller Subuxone, som heter Lasso-prosjektet, og det er akkurat den samme retningen som den går i Trondheim, hvor de vanskeligst stilte spises utenfor LAR, og de kan heller gå på et senter, for da forplikter ikke myndigheten seg til å gi noen oppgang, men du kan komme hver dag og ta medisin under oppsyn. Dessuten så har vi jo sett etter at 24-7 nå har bestått i 15-16 måneder, at situasjonen er like ille på gatenivå. Det er jo ganske foruroligende, så det er jo langt ifra nok i seg selv, og at det er alt for lite oppsøkende arbeid mot brukerne 24-7, også er jo stasjonær, så man må komme litt selv, men man har jo en tilgjengelighet ved at det er døgnåpent. Og som jeg minner aller sist, jeg kan ta slutt til det, om at når 24-7 ble nedsatt og opprettet, det gikk 50 millioner til rusakutt, det gikk 60 millioner til 24-7, det ble nedsatt med Stoltenberg-utvalget, så sa Bjarne Håkon Hansen at dette er helsevesenets bariakaste. Og det er det som er svaret på en god del av disse spørsmålene her. Dette er såkalt uverdig trengende, som heller ikke folk i helsevesenet vil ha noe med å gjøre. Derfor syves de utenfor til de spesialiserte tiltak. Da
Kirsten skal få mulighet til å svare, noe samtidig masse. Ja, bortsett fra at jeg hadde en spørsmål til. Ja, men da får vi det. Du registrerte og avviste det. Nei, jeg har ikke avvist det, men jeg tenkte at Kirsten skulle få svare, så tar du spørsmålet ditt etterpå igjen. Ok. Det andre? Jeg prøver. Altså, for å begynne med å si det, altså alle kan for så vidt henvende seg til 24-7, men vi jobber jo masse med samarbeid med byer og kommuner over hele landet, og med ambassader og med helsehjelp for familieløse og med bydeler som jo for så vidt fungerer som 15 kommuner da. De har jo ulikt opplegg, og det er det som er, altså det er det som er problemet, at det er så forskjellig hvem som altså, hva, altså noe, det er ikke alle bydeler, kommuner som har ruskonsulenter, noen har delt opp i økklasser, det er ulike systemer overalt. Så du må først finne ut av hvem, hvilken kontakt du skal ta i bydelen eller i kommunen, før du får den rette hjelpen. Sånn at det tilsier for meg at et forvaltningsnivå ville på en måte, altså jeg tror nesten snart at vi trenger å få tilbake rusdirektoratet, for å si det sånn, for å få noen felles føringer, noen felles forståelse, en felles påvirkning. Og jeg, altså, ja, de er pariakastet, og så er dilemmaet da, blir de mindre pariakastet med å legge ned alle særtiltakene, eller å bare, altså true de inn i det vanlige helsesystemet, eller må vi ha særtiltak og jobbe for å få folk integrert i helsevesenet, sånn som jeg kaller på. Jeg tror det siste. Vi kan ikke skyve disse folkene foran oss og tro at det endrer på noe som helst. Vi må jobbe sammen med dem for å få til en endring i systemet. Og sånn sett så, og jeg tenker det som vil kreves for å få satt i gang tilnærmet det som dette utvalget sier noe om, det er jo en liten revolusjon hvis det leder av dette blir satt på den kritiske agendaen. Det kommer rusmelding i år, og det synes, som skal skrives i år, og det synes jeg er kjempespennende. Skal følge, den følger vi. Hvis jeg skal prøve å svare på noe av det, altså det jeg kan, jeg er tilhenger av demokratiske metoder, for å si det sånn, men jeg tiger ikke still. Altså jeg påvirker der jeg kan påvirke, og jobber i aller høyeste grad med det, men jeg er, når jeg sier at jeg er naiv, så er det en fordel at jeg kan bare gå rett på. Jeg har ikke masse sånne politiske motiver eller agenda, men jeg har, altså det som klienten bruker trenger, det eller har behov for, og som vedkommende har krav på, det er min agenda, det er mine motiver. Men jeg er tilhenger av demokratisk metode. Så var det Astrid spørsmål om dette med hvem er det som fanges opp, er det noen som rammer utenfor? Jo, altså, er det noen som virkelig trenger det? Nei, altså vi vil ha de som har det aller verst. Ikke vel? Vi vil ha de som sliter mest, de som også er alvorlig psykisk syke. Og det er klart at det er folk i denne situasjonen også, altså, det er en del, hva skal jeg si, uartig adferd hos en del mennesker som har levd i denne situasjonen i årsvis. Sånn at det er vel i perioder så blir vi nødt til å møte noen utenfor våre lokaler, for det blir rett og slett både dyrt og også belastende. Altså våre lokaler er kjempeflotte, men det er vinduer hvor hele det store rommet, det er vel 50 vinduer, tror jeg. Og vi har vel foreløpig, det er gått 6. Og det er enkeltpersoner, og det unnskylder jeg ikke, altså dette anmelder vi og gjelder en pakke der, men det er altså, det er jo skjære pine fortvilelse, og det er det å styre den adferden opp i den der
verden som bare helt sort. Det ikke enkelt. Men jeg har vært med på dette før, og jeg tenker det går over. Altså, det en type utprøving også. Hva står vi for, hva står vi ikke for? På et vis. Men ingen ekskluderes fra å få hjelp på 24-7, men det hender altså i perioder at vi må møte folk på utenfor vår lokale. Jeg tror det var mitt spørsmål som hadde gått i tur. Ja, det var ditt spørsmål først, og så var det litt. Og jeg beklager. Også replikk, ja. Det ser ut for meg som en generell trend, er at ressursintensive, menneskeintensive prosjekter er vellykket, mens Jan-Førselstein automatiske ordninger har dårlige resultater, og når vellykkede ressursintensive prosjekter overføres til automatiske ordninger, så blir det dårlige. Ut fra det trekker jeg den konklusjonen at det menneskefokus som virker, men det nettopp menneskefokus som dyrt, og som vanskelig å få til. Det var det ene. Det andre byplanlegging, der har jo, jeg tror det Jane Roberts, skrevet mye godt om det, nettopp med hensyn på hvordan man bygger by for mennesker. Det gjorde hun allerede på 60-70-tallet, hun døde i 2005-60, nettopp skrevet en god bok da, i en alder av noen av 90. Og hennes løsning for byplanlegging veldig enkelt. Tett lav, virker, høye høyhus med gater imellom, det skremmer mennesker vekk. Og så hvis man vil bygge byer, dette er litt kristig, gjøre Oslo til en hyggelig by å være i et hyggelig sentrum, så skal man simpelthen bygge tett og lavt i Oslo sentrum. Barkodebyen går vi i motsatt retning. Da det to til på listen, jeg tror vi tar med dem også. Men ja, det bare, ja. Ja. Særlig på det med ressursintensiv, er det riktig forstått? Ja, jeg har sett, det er ressursintensive prosjekter. Altså menneskefokus er jeg helt enig med deg, og ja da. Jeg er helt sikker på at det vel så vidt å holde på sånn som vi holder på nå. Ja. Også økonomisk. Ja. Ja. Da var det jo din tur, og så er det igjen til etterpå. Nei, det jo greit. Jeg bare lurte om dere tok det meg til politiet og følte det i den rettslige prosessen etter at jeg anmeldte den. Ikke nødvendigvis. Altså, det vi det er også noe, en del av de folka skal ha hjelp, og de er også hva det heter noe, fengslings... Soningsutdykter. For det jeg tenkte var at kanskje det var en del av sykdomsbildet som gjorde at de måtte utagrepe. Ja, men det er 100% sikkert. Ja. Det er kanskje litt drastisk å gå til det punktet og anmelde folk som allerede i den situasjonen. Nei, det er det som funker for at de får hjelp, faktisk. Så kan vi godt si at sånn burde det ikke være. Ja, da blir tvangsinnlagt, og så må du paragraf-12-soning. Ja. De blir fengslet først. Nei, de kommer ikke på paragraf 12, men det hender at de blir tvangsinnlagt, eller at mennesker blir tvangsinnlagt i psykiatrien, ja. Og noen av de er også mennesker de møter på 24-7. Ja. Ja, det jo i utvalget så snakker man om en form for mer kriminalisering og se på alternative rettighetsmåter. Kan du bidra til en liten refleksjon i forhold til hva du tenker om bruk av tvang? For eksempel oppi dette bildet, at det er nok ikke noen der det er bebudet at det kan også komme mer ressurser i feltet, men også noen av de som du snakket om ute skal være en sånn admass tvangsbehandling, så vil det kreve en voldsomt mye ressurser som ikke nødvendigvis blir brukt mest mulig effektivt, men vanskelig stort spørsmål. Nei, altså jeg er prinsipielt imot tvang. Helt klart. Men det er jeg har møtt mennesker som har vært og i situasjoner hvor jeg tenker at det har vært helt riktig å gjøre det. Men så spørs det da hva det følges opp med, ikke vel? Skal et menneske tvangsinnlegges, så må det følges opp langt bedre enn det vi har gjort i dag, tenker jeg. Men, og jeg har glatt det.
Det var en setning som faktisk var en datum. Hun har blitt sent på kvelden. Altså, ja, nei, det mulig jeg kommer på det. Ellers, altså, de forslagene til både forebygging og dekriminalisering som forslaget her, det jeg selvfølgelig helt for. Ikke vel? Bare det scenariet med at en ungdom på 17-18 år som går og kjøper seg noe hasj ute på der du får kjøpt det, skulle han bli tatt. Og det er altså stå marknader og grunner med det for mange år i hans rulland, det jo helt sinnssykt. Og kan virkelig legge løpet for en ødelegge det menneskets liv og livssituasjon. Det jo helt antiforebyggende. Jeg lurer på om vi kanskje skal avslutte nå, klokken er 10 over. Men dere har bare lyst til å si at vi får en avslutning her og si tusen takk til Kirsten for at du ville komme og snakke om det utrolig viktige det arbeidet hun gjør, og for en gruppe som er utsatt. Og jeg synes at disse to innleggene der var fantastiske, fordi de viste både den strukturelle risikoen på avspåren ved den situasjonen som er for folk som er i denne situasjonen, og samtidig også som både du og Kristin kom inn på, betydningen av at denne gruppen har blitt sett som mennesker, at de har en slags ledsager som en slags vittne på at dette her er faktisk mennesker som trengs å svare på en jævlig måte. Det er egentlig veldig tydelig at det er nødvendig uvårt samfunn. Og også det som kommer frem også i innlegget sosialen, betydningen av at man snakker til alle på en helt annen måte. Og det tror jeg faktisk står for når de sier i sin forskning i kvinnerendringen. Man aner ikke hvor utrolig viktig det er. Og tusen takk.